Hallo folkens, i dag så sitter jeg ute rett og slett fordi at lyset er litt sånn her dempa, og da blir det veldig stygt i vinduet, siden vinduet bare er firkant og det er ikke så store vinduer, så da blir det på en måte bare lys på meg, og så blir det ikke lys i rommet, dere skjønner, det blir veldig stygt. Derfor så tenkte jeg at jeg skulle sitte ute. Jeg har en litt morsom historie, og det er at jeg var nettopp på butikken fordi jeg oppdaget at jeg ikke hadde mer sminkeservietter igjen, og jeg hadde klart å sovne med sminke natt, og så våkna jeg opp og så bare ingen sminkeservietter. Så stakk jeg ned på butikken, og så stakk jeg opp igjen, var sett som faen, og bare orket ikke lage video, for det var derfor jeg skulle ha sminkeservietter, så jeg kunne fjerne det jeg hadde på fra før, og så sette på ny sminke igjen, men så orket jeg ikke det når jeg kom opp igjen. Det her er sånn 10 minutter siden, og så fant jeg ut at ja, jeg har sminkeservietter fra før. Jeg har postet 3 bilder på Instagram for kanskje en time siden, hvor jeg ba dere om å roaste meg. Jeg fant 3 forskjellige bilder fra da jeg var 14-17 år, tror jeg. Dere får se de bildene nå, og så ba dere om å roaste meg, rett og slett fordi jeg har sett på videoer av andre som har gjort det her, og jeg synes det er ufattelig moro. Jeg har ikke sett på noen kommentarer, men jeg kom bort til Instagram-knappen i sted, og da poppet det opp en kommentar, og så begynte jeg å le som faen. Så jeg bare tenkte, ok, greit. Jeg filmer denne videoen her, men jeg driter i å sminke meg. Det er ikke det som er viktig i denne videoen her. Det som er morsomt i denne videoen her, er alle kommentarene dere har kommet med. Jeg gleder meg veldig til å lese de. Grunnen til at jeg ikke har lest kommentarene før, er fordi at jeg vil at dere skal få en reell reaksjon fra meg, og at fordi at det blir ikke noe gøy hvis jeg allerede har lest kommentaren, og så nevner jeg på nytt, og så skal liksom fake reagere. Da vil jeg heller på en måte lese de rett fra telefonen nå. Så la oss kjøre i gang. Wow! Så det første bildet er det her, og dere er ikke akkurat veldig generte ved å komme med uttalelser om meg. Ok, er du sikker på det var deg? Jep. Ganske sikker på det jeg var. Håret minte meg om han i Wigwam eller noe. Det bandet, vet du, så ja. Han var min favorittvokalist da jeg var liten. Takk. Ja, vet du hva, jeg er helt enig. Litt full. Var bare 14 år, så dessverre så kan jeg ikke skille på det. Mick Jagger. Snarlik Cecilie fra Kollektivet. Faen, ja, når du først sier det. Men hun er pen da. Så, narkoman. Venninne av meg har kommet med en veldig morsom kommentar. Dette må være en t-shirt til sesong 2 av Better Utligger. Tusen takk, Hanna! Glad jeg også! Klesstilen er mye bedre i dag, takk! Oi, da, hva skjedde her? Velkommen til 80-tallet, sier jeg bare. Du har heldigvis forandret deg. Puberty hit you like a truck. Pow! Ouch! I hvert fall matcher sminken resten av outfit, da. Når man prøver å være deilig. Du ser ut som det barnet som sitter bakerst i klassen og kaster papir på folk. Jeg liker at dere skriver til videoen fordi dere ikke vil være slemme. Åh, dere er så søte. Hvorfor skal jeg roaste deg? Livet ditt har roastet deg nok allerede. Ouch. Det ser ut som du har prøvd å gjemme et kråkereiv av et hår inni en bandana. Hva leker du så babe for egentlig? Crocs. Jeg vet faktisk ikke om det var Crocs engang. Spotter jeg tøffler i snøen? Øffnelig, du kan bli forkjølet. Ikke bra. Hva skjedde med håret? Blir rockesveisen angrepet av harre gutter med katt? Jævlig. Ser ut som du har vært på et loppemarked og tatt på deg alt du kjøpte på en gang. Boblejakka er nesten like oppblåst som deg. Er ikke sikker på om du prøver for hardt eller ikke i det hele tatt. Sorry, not sorry. Ubehagelig stilling, skal jeg si. Wigwam! Ja, du ser ut som noen som heter Nikita og alenemor med 4 barn i fremtiden. Ok, da var vi ferdig med det første bildet. Takk Gud for det. Da kjører vi på med neste bilde. Her er jeg 15. Uff. Ja, jeg har vært emo. Solbrillene ser ut som rullegardiner. Ja, det er ikke akkurat veldig fine briller, nei. Jeg er helt enig. Fant nettopp dobørsta. Emo. Nei. Bare nei. Når du prøver hardt å være sexy, men ender opp med å se ut som han fra Kiss. When you try your best. But you don't succeed. Ouch. Hva er det du driver med? Ser ut som du har prøvd å dra et kråkereir bakover med en hårbøyle. Åh, så fine solbriller. Så de på Europris for noen år tilbake. Kiss ringte, de vil ha gitaristen din tilbake. Er det en parrykk? Wow. Kjæresten din, hva heter han? Nei, det er meg. Rævkjørt, eller? Jenta mi, det er ikke karneval i dag. Hjemmelagt smykke, eller? Det ser faen meg ut som noe jeg lagde i barnehagen, vet du hva? Jeg visste jeg kom til å få noen kommentarer på at det var purte smykke, jeg vet ikke. Det var noen sånne makramé-greier, og ja, jeg lagde det selv. Brillene dekker i hvert fall noe. Ohoho! Fy faen! Ok, la oss stoppe der. Skal vi gå over til neste? Dette bildet er det jeg gruer meg mest til, for å si det sånn. Medlem av norske rednecks, eller? Raske shades. Noen som har pisset i håret ditt på bildet, eller? 40-sperioden slo deg også. Hvor mye hadde du promille dagen før, tro? Ser ut som du har vært i en slåsskamp. Skjønner hvorfor du skal ta silikon. Oh my god, oi.
prøvde push-up, ja. Det verste var at jeg tror jeg hadde push-up på det bildet her. Så, yes! Ingen kommentar. Nei. Prøver du å etterligne Donald Trump, eller? Vaska du håret? Nelly Trump. Solbrillene er større enn puppene dine. Datteren til Trump, eller? Faen, mye Trump-relaterte kommentarer det var der. Dra toppen litt lengre ned, ja. Det fine, mørke hula mellom puppene dine kunne vært en Snickers. Jeg vet ikke hva som er minst overlepp av puppene. Fy faen. Nelly, du kan ikke ha en så ekstrem fjortistil uten å gi slipp på klokka du fikk i 3-årsdagen. Wow! Kjipt at håret har dårligere kvalitet enn brillene. Det var videoen, dere. Tusen hjertelig takk for alle tilbakemeldinger. Det var veldig gøy, og dere var så engasjerte. Det var sykt gøy. Jeg visste ikke at det kom til å slå så an. Det var liksom sånn 130-150 kommentarer på hvert bilde, og det er bare mindblowing. Tusen hjertelig takk. Husk å legge igjen en tommel opp, sånn at jeg vet dere liker den type video her. For jeg tenkte at jeg skulle gjøre det her om til en serie. Så får vi se hva som skjer. Det har vært veldig kult gjort om til en serie, for jeg har masse gamle bilder for å si det sånn. Gled dere. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å legge igjen en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!